best ever. Við erum pakkaður. Þetta sara gæ. Vi tar en kaffe. Takk hva? Her Sigurd og sammen i Eyðun. Ja. Mannlov. Og vi får spela, for Johan i dag. Hva er det dumt her? Han helt ut fatt og han får stanna fatt. Vi får gjøre mitt som blowjob. Vi får gjøre mitt som blowjob, så jeg tar. B-square. Spice so you get so jail. Check out the nice sweater, it's G Festival time, baby. Yeah. Oh my, how's it going? Det ser faktisk ut på at det var strømmen til, så det ser skit godt ut. Jeg har alltid en G-festivaler enn før jeg vil ha ordentlig fight. Det er gritalt, og folk er gående av at det er ganske nok med ordentlig fight. Sick spiller. Jeg heter før jeg vil ha fight, alt er det fight. Det er bare jeg fight som spiller, ikke? Vi tvinger årene, årene trommer, og montorlige, og hånd til backdrop opp, og alt mulig. Så det resten opp til jobbmennene og feltene for at få det ordentlig for oss. Så vi håper nok med det opp. Har du talt deg til det som er bedt? Finn deg du, finn deg å kjøre. Så var gulden som er. Yes. Appa. Jeg bygger ikke pappa. Jeg bygger. Du er så klar til GFS, hva? Akkurat går det. Jeg var grein, jeg er så bedt. Frans har lagt stiften og sånn. Ja, jeg dog slukker vel. Jeg slukker grei. Ja, jeg tror jeg slukker grei. Åh! Åh, det er spenn. Vild og høstnang er etter. Og sånn som mat. Fritt leg. Hvað er ekki með nóð? Helvig, hann fyrir kísa með nóð.